Hei, jeg heter Mathilde, og jeg nestleder i Oslo Høyres programkomité. Vi har nå akkurat lansert vårt forslag til Oslo Høyres bystyreprogram. Det er politikken og sakene vi vil at vi skal gå til valg på neste år. Det kommer til å være et viktig valg for Oslo. For det står mellom et rødt byråd som skaper unødvendige konflikter for folk, og et høyreledet byråd som vil gjøre hverdagen enklere og bedre for folk. Vi vil løse byens utfordringer sammen med alle som bor her. Derfor vil vi føre en politikk som setter menneskene og ikke systemet i sentrum. Vi ønsker mer valgfrihet og kvalitet i omsorgen. Vi foreslår helt konkrete nye tiltak for å redusere klimagassutslippene i Oslo. Vi ønsker å styrke kollektivtilbudet slik at det blir lett å reise miljøvennlig dit man trenger i byen. Og så ønsker vi å sikre at alle barn har en trygg oppvekst. Alle barn skal kunne norsk før de begynner på skolen. Ingen barn skal gå ut av grunnskolen uten å kunne lese, skrive og regne. Vi har troen på at folk selv tar de beste valgene for seg og sin familie. Enten det gjelder barnehage, skole, eldreomsorg eller andre ting. Så nå er det opp til deg. Hva mener du vi må gjøre for at Oslo skal bli en enda bedre by å bo i?